hva psykologien har betydd for meg. Selv om jeg hadde veldig hyggelige foreldre, så var det fortielse. Det var det som preget. Man skulle ikke snakke om. Får jo refleksjoner om mitt eget liv når jeg sitter der og hører hvordan de andre lever. Jeg snakket nok mye mer før. Jeg hadde mange flere gode tolkninger som jeg syntes måtte være nyttige for pasientene. Ingen vil egentlig forandre seg. De vil at det skal forandres.